ser at jodløsningen, den er gul. Så holder den over der, så ser du at den er gul. Det er den fargen jodløsningen har når de ikke har reagert. Vi drøper opp i hverandre. På brukt sukker. Ingen reaksjon på brød sukker. Ingen reaksjon på farin, selv om du får sånn mørkere farge. Mørke sukkerne. Stivelse. Oi, den ble veldig blå og så svart ganske raskt. Nei, det forandrer heller ikke farge. Så her er da begge de testene som skulle gjøres i det forsøket, på en måte ført i tabellform. Den første viser, som er nærmest kamera, viser reaksjon ved oppløsning, og den som er lengst fra kamera viser reaksjon med Benedikts løsning.